President, mitt spørsmål går til helseminister Bent Høie. Mandag denne uka så sendte alle ordførerne i Troms brev til helseministeren fordi ambulansetjenesten i deres område er under sterkt press. Bilambulansebaser legges ned mens oppdragsmengden går opp. Beredskap svekkes ved å kutte i antall ambulanser, og dette skjer ikke bare i den nordlige landsdelen, men i flere distrikt, i Trøndelag og på Vestlandet. Ambulansetjenesten, det handler om trygghet i hverdagen til folk, og at man vet at man kan få hjelp av en tjeneste med høy kvalitet. For Arbeiderpartiet er det viktig at det ikke skal være bostedsadresse og trang sykehusøkonomi som avgjør om du mottar livreddende hjelp eller ikke. Vi mener at både sykehusene og kommunene trenger mer penger, og en styrking av de kommunale legevakter og kommunale utrykningstjenester er helt nødvendig, men det blir aldri et alternativ til en akuttmedisinsk spesialisthelsetjeneste når sekundene teller. I mange kommuner så er det den kommunale brann- og redningstjenesten som er først på stedet når noen trenger akutt helsehjelp. Så mitt spørsmål til statsråden er hvordan sikrer han den akuttmedisinske beredskapen på en måte som gjør at den lokale brann- og redningstjenesten ikke blir stående igjen med helsetjenesten sitt ansvar? Statsråd Bent Høie. President, vi har et godt akuttmedisinsk beredskap og god utbygd ambulansetjeneste i Norge, og det skal vi fortsatt ha. Det kommer også veldig klart fram i regjeringens plattform, og det er også en klar føring til helseregionene. Og det er også heldigvis sånn at når vi ser på utviklingen i responstid, sammenlignet med 2016, så er en også i en utvikling der en har en positiv utvikling, og der utviklingen er bedre i distriktene enn i tettbygde strøk. Det har også vært en betydelig aktivitetsvekst i ambulansetjenesten, og det har også blitt flere ambulanser. Når regjeringen overtok i 2013, så var det 515 ambulanser, i 2017 var det 526. Jeg har også innført responstid som en nasjonal kvalitetsindikator i tråd med akuttutvalget sin anbefaling, slik at helseregionene blir målt på at de faktisk følger opp de kvalitetsmålene som er på dette området. Så vil det alltid være lokale diskusjoner knyttet til lokalisering av ambulansestasjoner og hvordan dette skal organiseres. Det som er min veldig klare føring overfor helseforetakene i de sakene, det er at i det arbeidet skal de involvere kommunene, fordi, som representanten er inne på, det er den samlede akuttmedisinske kjeden som er avgjørende for befolkningens trygghet, og da må spesialisthelsetjenesten og kommunen sine tjenester henge godt sammen. Og det ser vi også at i flere saker så har denne type beslutninger blitt utsatt og startet nye prosesser i de tilfellene der sykehusene ikke har vært flinke nok til å involvere kommunene i sine planer og diskusjoner. Og det er også et krav fra meg at sykehusene skal involvere kommunene når en skal gjøre endringer i den akuttmedisinske beredskapen. Kjerkol. Ja, president, det hjelper jo lite at det er flere ambulanser nasjonalt hvis det er færre der du bor og blir syk. I Vesterålen, der jeg var nylig, så oppfordres de lokale brannfolkene til å ta kurs i akutthjelp for å bedre håndtere medisinske akuttbehov. Samtidig som ambulansebasen ble endret fra døgnberedskap til en dagvaktstasjon. Og mer medisinsk kompetanse for brannfolka, det tror jeg vi kan bli enige om at det er bra for alle. Men det foregår dermed en ansvarsoverføring som lokale brannfolk ikke føler seg trygge på at de kan bære, og som ikke erstatter ambulansefolkene sin kompetanse eller det utstyret de har i bilene sine. Og dette skjer på regjeringens vakt. Så hva tenker statsråden om at innbyggerne sin trygghet i noen kommuner blir et svarteperspill mellom ulike budsjetter, og man stiller med en svakere kompetanse enn det Stortinget har gitt enkeltinnbyggerne rett til, nemlig spesialisert akuttmedisinsk hjelp? Statsråd Høie. Ja, president, som jeg sa i mitt første svar, jeg aksepterer ikke at denne type tjenester skal være et svarteperspill. Derfor har vi også stilt krav om at endringer og utvikling i den prehospitale tjenesten fra spesialisthelsetjenestens side skal skje i nært samarbeid med kommunene. Det betyr ikke at en alltid blir enig,
men kommunene skal være involvert i dette arbeidet. Så er det selvfølgelig vanskelig å se for seg at det blir flere ambulanser nasjonalt, men færre lokalt. Når det blir flere ambulanser nasjonalt, så blir det også flere ambulanser lokalt der folk bor. Det er også sånn at det er også etablert i større grad andre typer biler som brukes til transport av pasienter, som også frigjør ambulansetid til de oppdragene som haster. Det øker også tryggheten i befolkningen. Og derfor er det gledelig at vi ser at når vi nå har begynt å måle responstiden som en nasjonal kvalitetsindikator, så viser det at vi har en rett utvikling, og utviklingen er bedre i distriktene enn i byene. Kjerkol. President, jeg følger statsråden i at det har vært en endring og utvikling i den prehospitale tjenesten. Faktisk så har det vært en rivende faglig utvikling, og vi kan gjøre mye mer før folk kommer til sykehus nå enn vi kunne for bare kort tid siden. Den forrige stortingsmeldingen på prehospitale tjenester, den kom i år 2000. Det er lenge siden, det er snart 20 år siden. Og det siste helseminister Jonas Gahr Støre gjorde før han overlatt stafettpinnen til Bent Høie, det var å sette ned akuttutvalget. De leverte sin NOU i 2015. Den er ikke fulgt opp av regjeringen, bare stykkevis og delt. Og i fjor høst så vedtok stortingsflertallet at vi ønsket å ha en ny stortingsmelding på prehospitale tjenester. Det forhandlet KrF bort på Granavolden. Akuttmedisin var åpenbart ikke viktig nok. Men hva vil statsråden gjøre for å sikre en like god prehospitaltjeneste over hele landet når han avviser dette systematiske arbeidet fra Stortinget? Statsråd Høie. President, for det første så er det en rekke av de anbefalingene fra NOU-en som er fulgt opp, blant annet dette med responstid og som en nasjonal kvalitetsindikator. Så jeg har vært mest opptatt av å gjennomføre en del av de anbefalingene som er kommet i stedet for å lage stortingsmeldinger. Men prehospitaltjenester blir et av hovedtema i en stortingsmelding som Stortinget får til behandling før jul, nemlig den neste nasjonale helse- og sykehusplanen. Og det var et viktig gjennomslag for Kristelig Folkeparti på Granavolden-forhandlingene, sånn at dette blir et tema i den neste stortingsmeldingen om nasjonal helse- og sykehusplan, og da får en også kvittert ut alle de andre vurderingene som også er gjort knyttet til de prehospitaltjenestene, og lagt føringer for hvordan denne tjenesten skal utvikle seg fremover, for det som representanten er inne på, en tjeneste som har vært inne i en veldig sterk positiv utvikling, god kvalitet, bedre responstider, høyere kompetanse, og den utviklingen skal fortsette. Kjerkol. President, hvis statsråden vil unngå et svarteperspill, så tror jeg han må lytte til ordførerne fra Troms, noe som har skrevet brev til dem. De blir sittende igjen med ansvar for den lokale beredskapen gjennom brann og redning, mens regjeringen har ansvar for en politireform som flytter beredskapen unna folk, og en trang sykehusøkonomi som gjør at også de prehospitale tjenestene endres. Hvordan tar man da vare på den totale beredskapen i hvert lokalsamfunn i Norge, når det er så stor dissonans mellom det lokale ansvaret, og man i stadig flere tilfeller opplever at brann og redning er dem som er først på stedet når det er akuttmedisinske hendelser? Statsråd Høie. Ja, president, jeg tror at representanten må forholde seg til at vi har innført responstid som en nasjonal kvalitetsindikator, og at det nasjonale bildet er annerledes enn det som representanten prøver å fremstille sånn. Responstiden er blitt bedre, og den har hatt en bedre utvikling i distriktene enn i byene. Så er det sånn at jeg er også veldig opptatt av at kommunene bidrar jo nå veldig positivt med å øke beredskapen i sine lokalsamfunn utover det som spesialisthelsetjenesten har ansvar for. Blant annet så har flere også etablert egne responsteam. Det er en positiv utvikling som bidrar til å trygge befolkningen. Den skal ikke komme i stedet for spesialisthelsetjenestens ansvar, men i tillegg til. Og derfor lager vi også nå nasjonale kvalitetskrav til kommunens responsteam, sånn at det også der har noen standarder å forholde seg til som bidrar til økt trygghet i befolkningen. Og noen av de kommunene som har gjort det opplever jo også at det bidrar til mer stabil bemanning og økt rekruttering til de kommunale helse- og omsorgstjenestene, og det er positivt.